alle sammen, og nå er vi i England. Som dere ser, så er ikke det mitt vanlige hjem. Så nå bare er jeg her og teller pengene, for nå skal vi på Liverpool mot Barcelona-kamp. Ja, så vi skal kjøre til Wembley, så du får se. Bare vent litt. Bare vent litt, så er jeg på kampen. Also joining the players on the bench shortly, courtesy of FC Barcelona and Liverpool Foundations, are 10 young people representing UNICEF, who have been lucky enough to be awarded with a group photo with the team ahead of kickoff. UNICEF is the world's leading organisation for children in over 190 countries, and we are proud to support their work here today at Wembley.